Ja, det var en glede for meg, Ivar Helmersen, å ønske deg velkommen til denne sendingen. Og det er fra Perlen. I denne sendingen så fortsetter vi et studie, eller om du vil, en betraktning ifra Daniels bok. Dette er program nummer 7, og vi er kommet til slutten av kapittel 3. Vi var for så vidt ferdig med kapittel 3 i forrige sending, men det var en anvendelse av det som har med den profetiske betydningen av det kapitlet. Nå er det jo slik at Daniels bok, det er en bok på 12 kapitler. 6 av disse kapitlene er historie, så vi befinner oss i den historiske delen. Og 6 kapitler er profetiske, og de har vi ikke begynt på ennå. Men allikevel så er det anvendelse av innholdet her i kapittel 3 som vi kan trekke inn og anvende i den profetiske betydningen. Og det skal vi gjøre i denne sendingen. Vi skal berøre det i alle fall, og så skal vi gå og ta med begynnelsen da til det interessante kapitlet, kapittel 4. Og kapittel 4 er veldig interessant, så det vil vi nok trenge et program til for å komme igjennom. Men vi skal se på at det kapitlet er et kapittel som ikke profeten Daniel skriver. Han skriver bare det ordet som Nebukadnesar kongen opplevde. Men vi får la det bero. Vi skal altså se litt på det som har med den profetiske betydningen av dette tredje kapitlet. For det har en profetisk betydning og kan være interessant å ta med i vår betraktning av Daniels bok. Det vi har sett på, det er at Daniel og hans tre venner, det vil være noe som vil være, når det gjelder deres trofasthet og hvordan Gud var med dem, så tror jeg det kunne tenkes at det ville bli en inspirasjonskilde til det som vil skje i den antikristelige trengselstid. Ja, la meg nå si litt om, når jeg nevner den antikristelige trengselstid, så er det ikke sikkert alle som ser på med en gang kan fange inn hva det vil si. Men det store som vil skje nå i nær framtid for oss som tror, det er menighetens bortrykkelse. Altså at Jesus kommer for å hente de som tror på ham. Ikke de som har fått det til, men de som tror på ham, som fikk det til. De vil være med i noe Bibelen kaller for bortrykkelsen. Og så kom det en ukjent tid efter det, en trengselstid. Og de som kommer til å leve i denne trengselsperioden, de vil kunne lese Daniels bok. Og jeg tror nettopp dette tredje kapitlet ville være en inspirasjonskilde nettopp i den perioden for de som er kommet til troen etter bortrykkelsen. Daniel kapittel 3 som vi ser på her forsterker dette med, når vi sammenligner det med trengselen, gjennom en merkelig og kanskje mektig, om jeg skulle si det sånn, likhetspunkt med en annen bok i Bibelen, nemlig Åpenbaringsboken. Og da Åpenbaringsboken det 13. kapitlet. Nå skal vi ikke ta tid og så gå så veldig grundig inn i akkurat det. Men noe må vi ta med oss i det 13. kapitlet som viser oss at Daniel 3 og dette med billedstøtten og at de skulle tilbe billedstøtten. For du husker i forrige sending så vi fremstilt av det bildet da, som Nebukadnesar fikk laget. Han fikk laget en veldig billedstøtte som de skulle falle ned og tilbe. Kanskje vi skulle ta tid å lese i Åpenbaringen. Vi kommer ikke til å legge det så veldig ut, det som står i det 13. kapitlet, for det vil vi komme til senere, tror jeg, når vi
kommer videre ut i den profetiske delen av Daniels bok. Men bare la oss ta med for å se likhetspunktene mellom trengselsperioden og det at Daniels tre venner som måtte ble forlangt at de skulle tilbe denne billedstøtten som var laget av gull der. Men vi vet jo hvordan det gikk. De bøyde seg ikke ned for denne billedstøtten, men de ble kastet inn i den brennende ildovnen. Og der opplevde de jo en veldig utfrielse. Det står at en lik en menneskesønn, en fjære, vandret sammen med de der. Vel, men la meg lese de åtte første versene i Åpenbaringsboka, kapittel 13. Der står det i Jesu navn. Jeg så et dyr stige opp av havet. Det hadde 10 horn og 7 hoder. På sine horn hadde det 10 kroner. Og på sine hoder hadde det spotternavn. Det ville ha vært enda klarere, og vi kommer nok tilbake til det når vi leser Daniel kapittel 7, for vers 2 her, hvor det står at dyret som jeg så lignet en leopard. I Daniel 7 så møter du også leoparden. Og det hadde føtter som en bjørn, det møter vi også omtalt i Daniel 7. En munn som var som munnen på en løve, det møter du også i Daniel 7, så vi ser likhetstrekkene. Men det er ikke de vi skal ta tak i nå, men det går mer på dette med tilbedelsen. Og dragen ga det sin kraft og sin trone og stormakt. Og jeg så et av dyrets hoder, like som såret til døden. Men det dødelige sår ble lekt, og all jorden undret seg og fulgte etter dyret. De tilba dragen, fordi den hadde gitt dyret makt, og de tilba dyret og sa, hvem er lik dyret, og hvem kan stride mot det? Det ble gitt det en munn som talte store og bespottelige ord, og det ble gitt det makt til å holde på i 42 måneder. Det åpnet sin munn til oss, til spott mot Gud og til å spotte hans navn og bolig og dem som bor i himmelen. Og så ble det gitt det å føre krig mot de hellige og seire over dem. Disse hellige er for øvrig ikke de hellige som har med menigheten å gjøre. I Daniel 7 så leser du også om den høyestes hellige. Og da tror jeg det går på Israel. Og de hellige her i åpenbaringen tror jeg går på hovedsakelig Israel, som blir ført til erkjennelse at Jesus er Messias, og som blir frelst i den siste delen av trengselstida. Men også hellige av hedninge nasjoner som ikke tar dyrets merke, og som vil bli martyrer, de fleste av dem. Men det blir gitt det å føre krig mot de hellige og seire over dem. Det blir gitt det makt over hver stamme, hvert folk og hvert tungemål og hvert folkeslag. Alle som bor på jorda skal tilbe det. Vær den som ikke har fått sitt navn skrevet i livsens bok hos lammet, som er slaktet fra verdens grunnvoll, ble lagt. Altså, det vi leser her om villdyret som stiger opp av havet, og sammenligner vi det med Nebukadnesar i Daniel 3, så ser vi at også her tilber de, i det vi leser her. Og når vi leser i Åpenbaringen kapittel 13 fortsatt, vers 14-15, ja, da blir likhetstrekkene enda klarere. Og der leser vi følgende, vers 13 og 14. Og det gjør store tegn, til og med får det ild til å falle ned fra himmelen, på jorden, for menneskenes øyne. Og så står det, det forfører dem som bor på jorda, på grunn av de tegn som ble gitt det å gjøre for dyrets øyne. Og så kommer det den spesielle setningen, og det sier til dem som bor på jorda, at de skal gjøre et bilde, husk nå Daniel 3, av det dyret som fikk sverd hogget, og det ble levende igjen. Så du ser dette bildet, som de i Daniel falt ned og tilba. Noe lignende møter vi også her. Jeg nevnte jo at det som er nært forestående, og som menigheten, som troende vil oppleve, det er jo at de blir bortrykket
rykket opp til lufthimmelen for å møte Jesus. Så selv etter at alle de troende er rykket bort før dette som vi leste her i Åpenbaringen 13 skjer, så vet vi at i trengselen så kommer det til å bli en folkevekkelse uten sidestykke. Jeg har lest i Åpenbaringen 7, så ser du der en skare av alle folkeslag som ingen kunne telle. Og ja, det kommer til å finne sanne troende etter menighetens bortrykkelse, som lik Sadrak og Mesak og Abednego, som ikke vil bøye seg og tilbe dyret og dets bilde, og de vil oppleve en voldsom forfølgelse. Ja, det står i Åpenbaringen 13:7, vi kan lese det en gang til. Og det blir gitt det å føre krig imot de hellige og seire over dem, og det blir gitt det makt over hver stamme, hvert folk og hvert tungemål og hvert folkeslag. Jeg tror at for disse forfulgte, så tror jeg nettopp Daniel, kapittel 3, kanskje vers 16-18, blir noen trøsterike vers for dem å lese. Og vi har jo lest disse versene før, men la oss lese de igjen og se hva det står der. Altså Daniel kapittel 3, vers 16. Sadrak, Mesak og Abednego tok da til ordet og sa til kongen, Nebukadnesar, vi behøver ikke å svare deg et ord på dette. Vår Gud, her er veldig frimodighet, som vi tjener, han er mektig til å frelse oss. Av den brennende ildovn og fra din hånd, konge, vil han frelse. Ja, vi lar det komme opp et bilde, så får du den illustrasjonen som vi også hadde med sist, hvordan du ser disse bli kastet bunden ned i den brennende ildovnen. Men der inne i den brennende ildovnen, så er det en fjære som vandrer med de. Og vi vet det eneste som brant opp på de, det var det som bandt de. Jeg tror også, i likhet med Daniel kapittel 3, vers 25, hvor vi leser, han, Nebukadnesar, tok da igjen til ordet og sa, men jeg ser fire menn som går løs omkring, midt inne i ilden, tenk det. Og det er ingen skade å se på dem. Og så er det at han sier og ser, og den fjerde, sier han, han ser ut som en gudesønn. Vel, jeg tror at de i trengselstiden som finner en trøst og oppmuntring i nettopp disse versene, de vil også forvente at Kristus vil vandre sammen med dem i trengselens ildprøve. Vel, det er enda en parallell som vi skal ta med, og det er ifra Daniel 3:1. Skal vi se hva det der står. Kong Nebukadnesar laget en billedstøtte av gull. Det er liksom målene på den som jeg tenkte å ta tak i her. 60 alen høy og 60 alen brei, og stilte den opp i Duradalen i landskapet Babel. Du vet, i Åpenbaringen, kapittel 13 som vi var i stad, så leser vi der i vers 18 om dette som er så kjent, du kjenner det så vel, du, dyres merke, ikke sant, det har du hørt om. Og det står der i vers 18. Her i består visdommen. Den som har forstand, la han regne ut dyrets tall, for det er et menneskes tall. Og tallet er 666. Dette kjenner vi godt til. Altså, det kommer en diktator, og hans tall, det er 666. Seks, det er jo menneskets tall. Adam, vet du, han ble skapt på den sjette dag, så sekstallet, det er menneskets tallet, men det når ikke opp til syv. Og syv, det er jo det guddommelige fullkommenhetens tall. Menneskets opprør, som vi leser om og fremstilt ved Nebukadnesar og hans 60x6 billedstøtte som han stilte fram, Og det var jo rett og slett et opprør imot Gud, ikke sant? Jeg tror dette opprøret, kan du si, at det fortsetter ifra
denne perioden hos Nebukadnesar, for det var da hedningenes tid startet. Jødene, ikke sant, de ble ført i fangenskap i Babylon, og så begynte hedningenes tid. Det var disse hedningekongene som dominerte, og som Daniel fikk oppleve å leve, og levde sammen flere av dem. Denne perioden, som altså kaller hedningenes tid, den vil vare helt til den står fullt utviklet i denne Guds store fiende, og dette tallet 666. Og det er det som mange er kjent med når de hører om åpenbaringsboken, så tenker de på dyrets tall. Vel, vi får bare la de utlegningene rundt det ligge, for der var det mange ting som har vært interessant å kunne tatt tak i, men det får vi prøve å gå inn i når vi nærmer oss det på en senere tidspunkt. Der tror vi får bare avrunde det, den profetiske betydningen som du forstår jeg tog tak i her i parallellen mellom Daniel 3 og Åpenbaringa 13. Det var dette, denne billedstøtten og det bildet som Antikrist vil sette opp. Og at det til det var knyttet til bedelse. Og de som ikke ville tilbede hos Daniel, de ble kastet inn i ildovnen. Og de som ikke vil tilbe og ta dyrets merke og tilbe dyret i åpenbaringen, de lider martyrdøden. Og vi må da gå videre og er nå kommet til det interessante kapitlet, kapittel 4, som er et helt spesielt kapittel, fordi det er ikke Daniel som opplever dette og skriver dette. Han gjengir bare den drømmen og forteller den ordet slik som han får den fortalt av kong Nebukadnesar. Og vi får trekke det inn, og så får vi fortsette med det kapitlet i neste sending. Men vi skal se litt mer på det før vi runder av. Daniel kapittel 4. Er vi nå kommet frem til. Og vi har en sånn innholdsfortegnelse over dette som vi tar med når vi berører i alle fall de første seks kapitlene, så har jeg tenkt å gjøre det. Og innledningen her til Daniel, eller til kapittel 4, har vi overskriften før vi begynner på kapitlet, og la oss ta den med. Og der står det, i alle fall i denne 88-oversettelsen som jeg bruker, der står det, Nebukadnesar kunngjør at han har hatt en merkelig drøm, som ingen kunne tyde unntatt Daniel. Nå tror jeg det var gått cirka 30 år siden Nebukadnesar hadde denne drømmen om disse fire verdensrikene i form av en billedstøtte med hodet av gull og så brystet og armen av sølv og buken og lenden av kobber og bena av jern og føttene dels av jern og dels av leire. Nå ser han en annen drøm. Og i den første drømmen så var det også Daniel som fikk nåde til å tyde den. Daniel har tydet drømmen og forkynt at kongen for en tid skulle miste forstanden. Så det var ikke en enkel budskap som Daniel får her om å fortelle kongen. Denne drømmen går i oppfyllelse, men siden så har kongen fått forstanden tilbake og priser nå sin Gud. Og det er det som disse 37 vers i Daniel 4 tar for seg. La meg bare begynne med, før vi går inn i kapitlet, peke på to spesielle uttrykk først. Og det er i Daniel kapittel 3, og det er vers 17. Daniel 3, 17. Vår Gud som vi tjener, han er mektig til å frelse oss. Av den brennende ildovn, og fra din hånd, konge, vil han frelse. Han er mektig til å frelse oss. Og så var det uttrykket her i Daniel kapittel 4, vers 37, hvor det står, jeg, Nebukadnesar, priser og opphøyer og ærer himmelens konge,
For alle hans gjerninger sannhet, og hans stier rettferdighet. Og dem som ferdes i overmot, makter han å ydmyke. Så det var dette, han mektig til å frelse, makter han å ydmyke. Altså, uttrykkene som jeg ville understreke her, først var det dette, han mektig til å frelse. Og det andre var, han har makt til å ydmyke. Det som vi bør legge merke til i forbindelse med disse uttrykkene er at den Gud som maktet å redde de ydmyke i kapittel 3, ja, han også mektig til å ydmyke den hovmodige i kapittel 4. Det vi i dette kapitlet nærmer oss, er slutten på striden mellom Gud og Nebukadnesar. Ja, Gud bryter ned denne kongelige vilje hos han som forsøkte å bryte ned viljen hos Guds tjenere. Nebukadnesar, han erkjenner at Gud er fullkommen opphøyet over de jordiske konger. Det kan se ut som denne stolte kongen ble ydmyket så kraftig at han finner sin personlige frelser. Og der må vi slutte av. Og det er jo slik at vi ønsker også, selv om dette er en betraktning av en, ja, kanskje litt spesiell bok i Bibelen, Daniels bok. Det er ikke kanskje den letteste boken, men det er jo en av Bibelens 66 bøker. Så derfor så er vi jo interessert i å ta den også med oss. Men for deg som er ukjent med Bibelen og som ikke er en personlig kristen, så har vi jo også et ønske til deg. Det kan jo være at du har slått på TV og sitter og ser på og lurer på hva er dette for noe. Så vil vi med en gang få sagt til deg at dette, det har med bibelsk forkynnelse å gjøre om det profetiske ord og betrakte en bok i Bibelen som heter Daniels bok. Men det kan jo være interessant eller mindre interessant for deg, men det som er viktig for deg, og som er viktig for meg, og som er viktig for oss alle, det er å være frelst. Det er å ha sagt ja til Jesus, og fått oppleve å blitt født på ny. Ja, det er begreper som Bibelen bruker. Og det kan du få oppleve. Ja, Bibelen har en henstilling at, og en oppmuntring og et løfte, at alle dem som tok imot ham, det vil si Jesus, de ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og de er født av Gud, står det der. I Johannes evangeliet kapittel 1, fra vers 12. Men vi har også et fint løfte i Romerbrevet 10. Det skal skje hver den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Og det vil vi oppmuntre deg til om du ikke har gjort det. Påkall Jesus. For du skjønner det at når Jesus døde, så tog han all din synd, all min synd. Han tog verdens synd, han bar all verdens synd, hele Adams fall. Du vet, Adam, han falt, og så dro han med seg hele menneskeheten, slik at når mennesket blir født inn i denne verden, så er de født inn med en fallen natur, og de er Guds fiender. Ja, tenk det. Og de har Jesus død for. Og han har forlikt verden med Gud. Så det er bare for deg å si, ja, dette vil jeg ta imot. Jeg vil bli frelst. Jeg vil tro på Jesus. Da, vet du hva du opplever da? Da opplever du å gå over fra Satans makt. Ja, og til Gud, og du blir en ny skapning i Kristus Jesus. Jesus, han døde for at vi skulle komme til himmelen. Så hvis vi ikke tar imot Jesus, hva blir resultatet da? Ja, da går vi fortapt. Og det ønsker vi å redde deg fra. Vi kan ikke redde deg, men vi vet om en redningsmann som har fullbrakt hele frelsesverket, og som ropte ut på Golgata, det er fullbrakt. Hans navn er Jesus Kristus, og hvis du tar imot han, så får du del i det han har gjort, helt gratis, av bare nåde. Så vær frimodig og påkall Jesus, du vil ikke angre på det. Ja,
til deg, troende venn, i neste sending, som blir program nummer 8 i denne serien i Daniels bok, så skal vi fortsette i kapittel 4 og se litt mer inngående på det. Og inntil da så sier jeg Ivar Helmersen takk for at du har fulgt med, og jeg ønsker deg alt godt. Og bare skyte inn at her på slutten så kommer det en adresse hvor du kan bestille hvis du ønsker å ha tilsendt noe undervisning på DVD. Så finnes det en spesiell serie på 8 DVD-er som jeg vil minne deg om, og som er ifra Matteus 24 og Matteus 25.